Jeg tror vi kan slå fast at arbeidsinnvandring er et ubetinget gode. Det som er ulykken i vår tid, er at det blandes sammen med diskusjonen om en annen type innvandring, nemlig innvandring til arbeidsledighet og et liv som klient i velferdsstaten. Når disse to diskusjoner blandes sammen, så kan man lett gå feil. La meg minne om at historisk sett så har vi hatt glede av arbeidsinnvandring. Nidarosdomen hadde ikke vært reist uten stenhuggere fra England. Et poeng i denne forbindelse er også at det var en privat sparebank som besluttet gjenoppbyggingen av Nidaros etter at Stortinget hadde sagt nei, men det ligger utenfor denne debatten. Men det som er poenget her, er at vi må ha en bevisst og helhetlig politikk som sikrer en bærekraftig arbeidsinnvandring som en av de store økonomiske utfordringene i årene som kommer. Dette har også betydning for handelsbalansen, fordi hensikten med arbeidsinnvandring er at varer og tjenester kan produseres i Norge, og derfor så blir alternativet til arbeidsinnvandring at tjenester, og særlig varer da, produseres andre steder og til slutt importeres til Norge, og dermed fastholder oss i rollen som en råvareleverandør som betaler for importert kunnskap fra utsiden. Vi må altså ha en politikk som underbygger tilgang på kunnskap og kompetanse i samfunnet, sammen med mangfold i arbeidsstyrken, som også kan bidra til innovasjon og næringsutvikling i et mer konkurranseutsatt og internasjonalt arbeids- og næringsliv. Og det er ut fra dette vi da må vurdere om vi har virkemidler som er gode nok. Og da har jo vi fra Høyre fremmet disse konkrete forslag til overveielse. Så hører vi at enten så er alt i orden, eller så har regjeringen funnet bedre måter å gjøre det på. Jeg vil imidlertid oppfordre statsråden til å gå nøye gjennom Høyres forslag. Det er ikke nødvendigvis slik at alt vi peker på skal løses akkurat etter våre innspill, men jeg etterlyser en mer offensiv politikk for å gjennomføre det vi er ute etter, nemlig en bærekraftig arbeidsinnvandring. Jeg legger også merke til at departementet ser nok verden litt annerledes fra sine kontorer enn næringslivet ser ut fra sine. Fordi vi får meldinger om at bedrifter ofte må vente 6 måneder for å få klargjort arbeidskraft som ellers tilsvarer eller oppfyller kravene som vi ellers er enige om å sette. Og til slutt så vil jeg da også, bare som et eksempel på at departementet ikke forhaster seg, imøtese at man også utreder nærmere forslag om språkopplæring for de som er blitt arbeidsledige av de EØS-borgerne mens de er her.